I 1537 gikk erkebiskop Olav Engelbrektsson ombord et skip og forlot Norge for alltid. Som erkebiskop hadde Olav vært Trøndelags mektigste mann. Han slo sin egen mynt, hadde sine egne soldater og betalte 22 skrivere for å administrere sine mange eiendommer og virksomheter. Dette var som et hoff for en visekonge, men de siste 10 årene bodde ikke Olav Engelbrektsson her. Men her, Stevningholm var en borg bygget for urolige tider. Olav hadde lagt seg ut med danskekongen, som ville innføre reformasjonen og fjerne en av Norges mektigste menn fra sjakkbrettet. I 1532 tok mennene hans og satte fyr på erkebispegården inne i Trondheim, og da var det her at Olav søkte ly. 5 år senere hadde overmakten blitt for stor, og Olav Engelbrektsson forlot Norge for alltid. Det var slutt på erkebiskopenes tid, og også slutt på erkebispegården. For nå overtok Kristian den tredje her stedet, og da ville det bli kjent som Kongsgården. Og det er en historie vi så vidt har begynt å fortelle. Etter brannen i 1532 forsøkte Olav Engelbrektsson å bygge opp erkebispegården igjen. Det klarte han delvis. Blant annet fikk han bygd denne døra her, med sitt eget våpenskjold over, helt på toppen. Allikevel var det ikke før 20 år senere at de neste visekongene kom til å flytte inn hit i Kongsgården. Lensherren var kongens mektigste menn. De styrte over hvert sitt len, eller fylke, som vi kanskje ville kalt det i dag. Bare det at forvaltningen, den var mildt sagt annerledes for 500 år siden. Lensherrene fikk ikke lønn for strevet. Derimot så fikk de alt overskuddet. En fast sum skulle sendes til København hvert år. 4500 daler. Men alt utenom det kunne lensherrene beholde for seg selv. Det er en grunn til at denne ordningen tross alt kalles for len. Kongsgården var derfor veldig viktig for å samle inn skatt. Bønder fra store deler av Trøndelag kom hit til gårdens skrivestue for å betale for seg. Slipp meg inn! Man betalte enten i form av korn, eller fisk, eller smør, levende dyr, you name it. Og ofte var køene både lange og stemningen svært amper, for alle skulle komme på en og samme tid hvert år. Hvordan kunne du komme deg fram i en så lang kø som det? Jo, en liten bestikkelse til skriveren. Det ville gjøre suksess. Lensherrene tjente uansett godt på dette. For det ene året hvor vi har full oversikt, så tjente lensherren så mye som 12.800 daler. Det er mer enn dobbelt så mye av det som ble sendt til kongen i København her. Og med et så stor profittmargin er det kanskje ikke rart i at de fleste lensherrene var danske adelsmenn med lavt alderssnitt og store ambisjoner. Med så få begrensninger og så mye makt, så var det jo i realiteten som erkebiskopene før dem, visekonger i alt annet enn navn. Ingen av lensherrene illustrerte dette bedre enn Claus Daae. Mellom 1614 og 1616 bestemte han seg for å omgjøre Kongsgården til et renessansepalass. Men Øyvind, du kan kanskje fortelle litt om hva han bygget? Ja, selvsagt. Det gjør jeg gjerne. Han bygget tårnet der over porten. Tårn? Ja. Kongens kammer med jaktscener, jegere og dvilt og hunder. Draperirommet, lensherrens soverom. Fruens kammer med knappe foran porten. Herresalen. Urtehage. Lysthus. Øyvind, dette er veldig spennende, men vi har dårlig med tid. Kunne du snakket om hagene på fredag? Ja, selvsagt. Ja, men så bra. Vi går videre. På den måten så fikk Claus Daae og resten av lensherrene et standsmessig hjem i den nordlige siden av Kongsgården. Den siden som var vendt mot byborgerne som de styrte over. Med ved siden av å bygge fancy-smancy tårn og hager, så skulle de også lede kongens hærer i krig. På 1600-tallet tilspisset rivaleriet med Sverige seg. Krigene de ble flere og flere, og de ble også større og større. Derfor var det slik at det ble lagret stadig mer av geværer, kuler, krutt og kanoner her i Kongsgården. Og i 1658 så var stedet i frontlinjen selv.
Da måtte svenskene skytes ut av Trondheim, og hele stedet ble fullstendig ramponert. På en måte tok militariseringen knekken på lensherrene. Det var ikke gratis å føre krig, og kongen trengte alt dette overskuddet for seg selv. Så da eneveldet ble innført i 1660, så ble lensherrene redusert til amtmenn, med en liten lønn og begrenset ansvar. Ingen flere visekonger kom til å bo i kongsgården lenger. I 1686 så flyttet den siste stiftsamtmannen ut herfra. Det var rett og slett ikke plass til store menn med store standsmessige boliger. Og grunnen til det var så enkelt som at nå skulle kongsgården brukes i ett enkelt formål. Og det var til å føre krig. Men det en historie vi tar neste gang. Lensherrene er kanskje borte, men vi er her fortsatt. På fredag kommer Øyvind til å fortelle dere om urtehagene til lensherrene. Og i mellomtiden kan dere lære om artilleriet som kommer rullende inn hit i gården. Og ikke minst denne døra etter den siste erkebiskopen som noensinne bodde her. Dere finner alt dette innholdet på Ruskammerets Facebook- og Instagram-konto. Og på mandag så fortsetter vi historien om kongsgården her i erkebispegården. Vi prekas!